Skal jeg ikke klappe? Litt TV-fag først. Har du startet det bak? Klappe skal synkronisere lyd og bilde I både kamera 1 og kamera 2. Det ikke ofte Josefine Pettersen stiller til intervju. Teknikken bør sitte. Du jo ikke veldig glad I å stille opp I media. Eller du gjør det ikke så mye I alle fall. Nei. Hvorfor ikke? Jeg vet ikke helt det, egentlig. Det var litt sånn... Det en veldig rar ting, da. At den... At noen skal stille deg spørsmål foran et kamera. Og så skal folk se på det. Men hun forstår det. Selvsagt gjør hun det. Skam ble en megasuksess. Som Nora, den tøffe jenta med sterke meninger. Uansett hva det så må du seriøst komme deg over det og begynne å oppføre deg som et menneske. Som til slutt falt hodestups for drittsekken William. Hun ble en publikumsyndling, og ikke bare her hjemme. 21-åringen vant til at folk bryr seg. Som da hun var I Roma og ble filmet med et litt dårlig mobilkamera. Ja, da vi skulle på do, så måtte vi ha med seg en 300 stykker på veien, ja. Til og med prins William og hertuginne Kate fra Storbritannia vil hilse på henne når de kommer til Norge I februar. Kommer du til å snakke med deg selv? Jeg aner ikke. Nei. Jeg aner ikke hva som skal skje. Så du har ikke tenkt på hva du skal si? Jeg skal si sånn, William? I thought you were... Have you moved to London with another woman? Who is that? Jeg frekk nå mot kongehuset? Gjør det noe I så fall? Nei. Without saying a word, you can light up the dark. Dette innslaget skal egentlig ikke handle om skam, Josefine. Det skal handle om Josefine I dag. Fikk veldig dårlig tid nå. Hun I farta, for straks skal hun på scenen I rollen som Chrissy I Flower Power-musikalen Hair på Oslo Nye Teater. Musikal ikke helt nytt for henne. Hun har spilt I et par før. Likevel sier hun det mye å lære, og mange private grenser å trosse. På en av de første dagene I prøveperioden åpner dagen med massasje og kontaktimpro. Så ble jeg sånn, hoi, ok, ja vel, ja men da kaster vi bort dem sperrene. Hei, hei, kom her. Så det var litt sånn uvant, men nå synes jeg det veldig gøy. I dag skal hun prøve sitt solonummer. Det en uke til premiere. Så skjønner man plutselig at Gud, det skal sitte folk der, ja, stemmer det. Og da bare kjenner jeg det liksom I magen. Men det med sånn sommersfugle, det ikke sånn oppkast-nervøs. Ikke du litt nervøs, Andreas? Litt? Det bare jeg som nervøs. Tina, du nervøs? Ja, jeg litt nervøs. Ja! Vi skal snart få høre henne synge, men først. Det langt fra 300 elleville fans til å få gå I fred ned Karl Johan. Jeg må hoppe over kumlokk. Hvis ikke blir det ulykke. Sigdal-jenta som akkurat har flyttet til hovedstaden trives med det slik. Men det ikke sånn, sier hun, at hun skulle vært foruten Nora og alt det har ført med seg. Her, og hvis jeg går, så må man spytte. Eller at hun lei av å bli forvekslet med henne. Selvfølgelig tenker folk det. Folk vet jo ikke helt hvem jeg utenom Nora. Det jo det liksom hennes fjes de har sett, og da skjønner jeg at de ikke tenker at det fjeset alltid noen andre sitt fjes. Fansen verdifulle, også nå når hun prøver seg på andre ting. Og apropos det, mens hun varmet opp til forestilling, tok vi oss tid til å lage en liten gave til henne. En gave til meg? En liten gave. Sammen med nettopp fansen. Hva synes dere om hun Josefine som spilte Nora? Jeg synes hun veldig kul. Det veldig flink skuespiller, synes jeg. She's so pretty and I like her character. Og nå skal hun spille en musikal. Og det sykt kult. Jeg elsker musikaler. Jeg tror hun kommer til å gjøre det kjempebra. I hvert fall I forhold til skuespillerferdigheten hennes, så tror jeg det blir veldig bra. Hello Josefine, good luck from China. Masse lykke til. Vi tror det kommer til å bli kjempebra, fordi vi elsker å se deg, Skam, og vi elsker karakteren din. Og vi kommer. Ja. Og vi gleder oss, og vi kommer. Ja, helt klart. Lykke til. Ha det godt. Lykke til. Så koselig, ja. Det var veldig fint. Folk er fine, altså.
Så det klart. En slags premiere. Jeg møtte en gutt som het Frank Mills. Den 12. september rett her, utenfor Waverly's. Men uheldigvis, jeg glemte hvor han bor. Etter liksom Skam og da jeg begynte på teater, så liksom følte jeg at, at ting bare falt liksom på plass. At jeg ble litt sånn, åh, det her kan gjøre. Hvor du får liksom spre et eller annet budskap. Og ikke minst liksom leke og kle seg ut og være noen andre. Man føler seg fri, liksom. Hobbyen min ikke å på en måte stå i rampelyset, liksom. Det å stå i lyset på en scene. Er dette ditt siste TV-intervju noen gang? Det kan man aldri vette. Man vet aldri hva morgendagen bringer, ikke sant? Hvis du fikk velge, da? Nei. Nei, jeg tror ikke det. Så du liker det litt? Litt? Jo, det er koselig, det. Nå koser vi oss.